Det skjedde så fort. Jeg hoppet på trampolinen, så husker jeg ikke mer, før jeg var her på Sunnaas. Mamma har fortalt at jeg ble operert på et annet sykehus. Hun og pappa var veldig bekymret for meg, og de hadde tusen tanker i hodet på vei hit. Hvor lenge skulle jeg være her? Ville det være andre barn her? Ville jeg få eget rom? Ja, jeg fikk eget rom med plass til mamma og pappa. Og det er andre barn her. Voksne også. Og søsteren min. Jeg er veldig glad for at hun kan være sammen med meg. For det er ikke så lett når alt har forandret seg. Det er mye trening, mye å lære. Jeg hviler mye også, og det trenger jeg. Men jeg føler meg aldri alene. Jeg gleder meg til å ha det å bare komme hjem. Mamma eller pappa er alltid med. Og så har jeg en flink fysioterapeut, en lege, sykepleiere og andre rundt meg som hjelper meg med å nå målene mine, ett etter ett. Jeg går også på skole her, en time om dagen. Læreren snakker mye med skolen min hjemme. Det er veldig fint. Så selv om du synes det kan virke litt vanskelig akkurat nå, så ikke gi opp. For alt du trener på her vil gjøre deg sterkere og bedre. Fortsett å strekke deg etter målene dine, for du kan få til mye. Kanskje mer enn du tror.